god hjelp i rengjøringa av valpegården i dag. Tack. Kom du med socken min då? Ja, så bra. Du är flink jente. Ja, tack jente. Tusen tack. Tusen tack. Hej. Hej, lille Charlie. Hej. Nå, så fin du är. Är du det? Är du det? Ja. Kan du på fang også? Nå finner jeg etter. Det gikk fint, skjønner du. Det gikk så fint, da.
Får du ha dem oppi der, ja? Så deilig. Så deilig. Det var fint å tisse, vet du, på teppet av bestemor.